Er tatt, ja. Ali? David er tatt. Opp og ned, da. Hæ? Jeg har 3-4 kilo. Deilig. Ja, på andre siden der. Ah! Herlig. Prøv å komme deg på baksiden her, David. Deilig? Ja, det er gøy. Ja, det er gøy å se. Ja. Prøv å... Gå litt nærmere land, David. Eller vanen. Han er rett inne her nå. Jeg tror ikke han er helt ferdig, men... Nei, den er ikke ferdig den, altså. Oi, oi, oi. Gidder ikke enten. Synes jeg vi tar den hardt, David? Ja. Vent litt da. Ja da! Gratulerer! Deilig! Blank og fin! Blank og... Se på den da! Den er faen meg fin, altså. Ja, gett. Deilig! Den går ut den hvis vi mister den, altså. Sånn da. Litt lenger på, da. Faen, kan du ikke slå den i huet? Kom igjen, da. Da er den død. Det faen snakker man. Den er pen, da. Den er pen. Men sånn godt. Det er vel så bra. Faen, altså. Det er bare meg igjen, da. Klepp her den. Lysa. Er ikke noe lys på den? Ja da. Ja da. Her. Så snu den andre veien igjen. Fin og blank den der, altså. Hva faen er fin i... Fin i fasongen, måtte jeg få si. Ja. Jeg så det ikke enn jeg skulle få omspakt laks hjemme her. Det er større enn min og den. Jeg har fått av til fylde. Kjenner rett fjeseren. Oi! Oi! Er han ikke død, eller? Skån i hodet i dag. En gang til. Jagger! Du bryr deg ikke med deg sitt igjen! Det er gull, altså.